Hei og velkommen til en ny episode av Sexterapi, en programserie fra seksualitet24.no. I det her programmet så snakker vi med fagfolk og helt vanlige folk om seksualitet, sex, kjønn og samliv. Veldig mange opptatt av folkehelse, vi litt mer opptatt av seksuell folkehelse. Formålet med den programserien her at vi skal skamme oss litt mindre, men nyte desto mer, uansett kjønn, alder, legning, kropp eller funksjonsevne. Så over til dagens tema. Er det virkelig slik at menn alltid har lyst på sex? Hva er størrelsen på en vanlig norsk arbeidspenis? Er det sant at de fleste menn mangler fantasi i senga? Det skal vi snakke om i dag. Mitt navn er Tor Åsheim. Jeg håper du er klar for litt sexterapi. Her i studio så har jeg med meg Håkon Hors, lege, psykiater og spesialist i klinisk seksologi, og Elinor Larsdotter Sisdal, sykepleier, helsesykepleier og spesialist i seksologisk rådgivning. Og jeg går rett på sak. Hvor stor er en gjennomsnittlig norsk arbeidspenis? Det morsomt at du bruker det uttrykket, for jeg innførte det. Jeg var med i et program som et trekant. Jeg snakket om norsk arbeidspenis, det var kanskje det du tenkte på. Ja. Nei, altså sånn, hvis man skal gå på, hvis man tenker norsk, så er det er jo stort sett det samme sånn all around i verden. Det er noen som tror at det skal være mindre i Asia. Det er ikke riktig, altså, men størrelsen mellom 13 til 18, opp, noen veldig få opp til 20 cm, men sånn 15 cm er omtrent mer middelverdien. Mm. Og 15 cm, det er altså? Erigert. Erigert, og ja. Det er så langt. Stiv. Mm. Ja. Hvor opptatt, altså du er jo seksolog og lege og har en, pasienter som kommer til deg. Hva er det de først og fremst er opptatt av når de kommer til deg? Altså du kan si menn er opptatt av, de er, altså, alle menn er veldig opptatt av penis, av hvordan pikken er. Altså de er opptatt ikke minst av størrelsen. Det er noe som ligger bak hele veien. Men det som kanskje er det mest vanlige problemet, hvis det er det du tenker på, så er det da de har problemer med ereksjon. Få den opp. En god del menn faktisk har problem med lyst. Og så er det mange menn som har problem med at de kommer kanskje for tidlig, spesielt unge menn. Det er faktisk det største problemet som menn har. Så det er de viktigste tingene. Så er det veldig mange som kommer og snakker også om, altså som tar opp litt av dette at de kanskje har en seksuell orientering, tenning som går i forhold til en av samme kjønn. Mm. Så da kommer de til meg og snakker om det. Mm. Men så det er ikke sant at menn bestandig har lyst? Nei, det er ikke sant. Det er en myte. Altså, det er den der myten som vi menn har lavet om kvinner, at kvinner liksom har lyst bare når vi har lyst. Det er også en myte. Men det er spesielt når de kommer litt opp i årene, så styres den lysten, styres jo av testosteron. Det er mannlige kjønnshormoner som for øvrig også kvinner har, men ikke så stor grad, men som også styrer deres seksuelle lyst. Det betyr ikke at det virker dårligere hos kvinner. Det betyr faktisk at det testosteronet de kanskje har, er kanskje sterkere. Men i alle fall tilbake til mennene, så er det lyst. Og den testosteronet, det kan, hvis når man kommer opp i årene, så kan det bli produsert mindre. Og hvis det blir produsert mindre, spesielt hos menn som får sånn stor livvidde, fordi dette fettet som ligger her, så vi menn ofte får med sånn ølmage. Kvinner får jo dette her, men det er det fettet som ligger under her. Det stimulerer mindre produksjon av testosteron i testiklene hos menn. Så det betyr at når man kommer opp i årene, så er det mange menn som kommer og kanskje snakker om at de sliter med ereksjonsproblemer, mens i virkeligheten så sliter de med å ha lyst. Og så er det vel sånn at veldig mange, om de går til deg eller til fastlegen, og sliter med å få den opp, så er det vel veldig mange leger som er flinke til å knipse noen piller over bordet og tenke at det skal løse. Men det er vel også en annen myte, det at den pillen løser vel egentlig ikke alt? Nei, den pillen, vi kan jo snakke om Viagra, for at det er jo den som alle kjenner. Og det er jo også interessant, for nå er den laveste dosen på Viagra er blitt frigitt på apotek. Og disse pillene virker ikke hvis man ikke har lyst. Og det er det mange av mine kolleger som ikke vet. Så de spør ikke om det. Altså herr Hansen kommer inn og sier, nei, du, jeg sliter med å få den opp. Ja, da kan du få Viagra eller noe lignende. Og da
kommer de tilbake etter 14 dager og sier at nei, det var ikke noe særlig. Det har, det er fordi de mangler lystsignalene, for det er lystsignalene som gjør at disse pillene virker. For det var jo også mange andre ting som virker inn på en ereksjon. Hvis du har dårlig helse, hvis ja, ja. Du er i dårlig humør, ja, ja. Hvis du veldig. Ikke trives på jobben, hvis du faktisk ikke er glad i kjæringen lenger. Ikke sant? Ja. Det er jo mange ting som spiller inn. Absolutt. Og hvis du er for eksempel ikke minst i forhold til å være anspent, prestasjon, vi snakker om prestasjonsangst, som er veldig vanlig når man plutselig skal inn og ha et samling, kanskje med en ny partner. Så det som skjer er at da kommer disse prestasjonssignalene og bremser opp lystsignalen som går her fra lystsenter i hjernen, og så skjer ingenting. Og da setter det seg som en sånn greie inn i harddisken vår, hjernen vår, og da sitter det der. Men det som også er litt av mitt poeng er at nå har man frigitt disse Viagraene, og da skal jo egentlig apotekeren spørre når de kommer og skal ha resept på det. Men som en god apotek som jeg kjenner, en dame, hun sier at herregud Håkon, skal jeg stå der og rope i apoteket, har du lyst Hansen? Fordi, ikke sant, det er mange andre til stede, så det er jo et problem. Det er litt problem, ja. Og så for å holde oss til de her potenspillene, så er det er også flere seksologer som melder at det er en del unge menn som kommer og 20-25 år og har potensproblemer. Er det også den her prestasjonsangsten? Ja. Altså det dreier seg om det at de kanskje har debutert på nachspiel hos venninnens foreldre som er på Kanariøen, ikke sant? Litt i bakfylla eller i fylla. Og så kommer de for tidlig, eller de får den ikke opp fordi de er beruset. Altså, for mye alkohol demper jo disse lystsignalene. Og så setter den opplevelsen seg fast slik at de sliter med det. Og da kommer de til meg og presenterer som et sånt lyst, altså som et ereksjonsproblem. Så snakker vi om det da, og så kan det hende at jeg gir dem en av disse tablettene, Viagra eller de andre som er faktisk bedre uten å nevne navn, men den gruppen av disse medisinene, og bruker over en periode. Og så ordner det seg, og så kan de slutte med det. De får rett og slett tilbake. Ja, og så snakker jeg veldig mye om det som er på en måte mitt valgspråk. Det er å si nyt, men ikke yt. Altså rett og slett slapp av, kos deg, ha det bra, og ikke tenk så mye på at du skal prestere så innmari mye. Jeg vil ikke gi slipp på de unge mennene riktig enda, fordi hvis vi tar turen innom sosiale medier, Instagram, Facebook, altså kvinner har jo i en årrekke hatt det her kroppspresset, og det skal vi ikke ta fra dem, men i det siste så har det jo, altså hvis du går inn og ser på de kroppene som gutter og menn legger ut, ja. Det er jo umenneskelige kropper, og da vil du få den her dårlige selvtilliten, og da kan det hende at prestasjonsangsten melder seg når du skal ha sex, kanskje. Det er klart, altså 99,9% omtrent av alle er jo inne på disse nettsidene, av oss alle menn, og også stort sett mange kvinner, eller flest kvinner. Når man ser på disse pornosidene da, når man skal enten ha sex med seg selv, eller sex med partner, eller partnere, så må man være klar over at de mennene man ser, de er jo plukket ut på audition, altså de er liksom blitt plukket ut, som har de største pikkene, og de bredeste skuldrene, og de mest atletiske kroppene. Og det er klart at det gir jo et bilde at, åja, jeg ser jo ikke sånn ut, de fleste av oss ser jo ikke sånn ut. Så det skaper jo nettopp, som du sier, en sånn bilde av prestasjon. Så noen og enhver kan jo liksom føle seg dårlig i forhold til dette her. Altså, du spurte om størrelsen i sted, ikke sant? De plukker ut disse gutter som har sånne kjempepeniser, og så tror jo unge menn at det sånn skal det være. Og så ser jeg går på helsestudiet i dag, og trener er jo ikke en kar som tør å vise frem underlivet sitt, for å si det sånn. Og redd for å bli tatt bilder også i dusjen, ikke sant? Ja. Over til deg, Elinor. Du er også seksolog. Du jobber veldig mye med par. I dag så skal vi ikke snakke så mye om damene i paret, men mannfolkene. Og jeg har invitert deg hit fordi at du skal sladre litt om hva, på generelt basis naturligvis, hva er det disse damene klager på når de kommer til parterapi? Hva er det damene synes er litt sånn slitsomt med mannfolkene?
Det er mange som tycker at det er litt slitsomt, at det blir litt ensformig. De har på en måte opplevet at man har funnet en metode, en mal, og så er det noe slik det går. Og etter en stund så blir jo det ensformig da. Du vet, det er så forutsigbart og lite erotisk på en måte. Det blir på en måte sånn, eller blir litt sånn mekanisk og ja, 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 få det overstått. Ja, for det her er egentlig ikke noen sånn nyhetsflash, men det, forskning viser jo at damer synes det er ok med variasjon i senga og ikke følger samme manus hver gang. Og hvis da menn er dårlig til å ha dårlig fantasi, så blir det kanskje litt for kjedelig for amor. Og så mister jo hun noe inspirasjon og lyst. Og så kan det jo være at de klager på at det blir litt for lite sensualitet. Det blir for lite... Hva mener du med det? Ja, det blir for lite kurtise, ikke sant? Det blir for lite til det her, hvis du kan kalle det forspill, da. Så er på en måte, og at det på en måte alltid skal være et, altså man kaller det forspill, at det alltid skal ende opp med et samleie, for eksempel. Det må det jo ikke nødvendigvis gjøre. Kanskje menn er litt reddere for å leike, for å bruke fantasien og ja, ha det litt morsomt. Tar mannfolkene sexen for seriøst? Ja, liksom Håkon pratet på at når det blir så stort et press på den her erigerte pikken som skal bære hele sexlivet, så er det jo ganske tung bør å bære. Ja. Sånn at, og da må han jo kanskje kjøre sånne sekkerløp da. At ja, det har fungert, så det fungerer, så det kjører oss på nytt. Så det kan jo ha sammenheng med slike ting, tenker jeg. Det er ikke at vi mener litt enklere enn damer. Vet du, også damene har en del sånne spøker om menn, det vet du. Sånn at Gud har skapt menn med bare... med to haug, men bare blod nok og ikke gående. Og det, ja. Men som jeg bruker ofte å si at når det hodet der skal bestemme over det hodet der, da slutter det hodet der å virke. Så det er noe med, som du sier, det her med at slutt å yte, men nyt. Hva råd gir du da til de parene der, der du skjønner at ok, mor kjeder seg og far kjører samme manus? Hva tips gir de da? Det er jo mange ting som en må gange inn på, men det er jo litt artig å forske ut at de selv kan forske ut hva slags seksuelle fantasier har de. Sant? Og fortelle hverandre om det. Hva på en måte kunne de, og det er jo ikke alle seksuelle fantasier som kanskje er gjennomførbart, men del på en måte kan tenne på, kan tykke ok, som kan være litt sånn kleint av og til, men vend seg til å prate om det. Og del de seksuelle fantasiene, så kan han jo få noen ideer da, om hva det er som kan være spennende å gjøre. Og når vi snakker om det her med å kjøre samme manus, så er det lett å gå og snakke litt det her om erogene zoner. Fordi, jeg har også skrevet et par artikler om det her, der menn for eksempel, når de oppdager at brystvorten er en erogen zone, så friker de litt ut, for det er liksom veldig femi. Altså det er veldig kvinnelig, men menn har jo også mange erogene zoner, har vi ikke det? Massevis, vi har. Altså jeg hadde en kollega som var hudlege, som hadde sånn litt sensuell stemme, og som sa til meg, Håkon, du vet huden er det største erogene organ. Det er litt det Eleanor sier, ikke sant? Det er dette med hele kroppen, men vi har jo noen erogene zoner som er spesielt da, for å si det sånn. Altså hvis vi helt alminnelig øreflippene eller munnen, vi kysser, ikke sant? Og som du sier, brystvortene faktisk, litt ukjent for mange heteromenn, men for mange homomenn, veldig velkjent for å si det sånn. Og så er det da også den området vi har mellom testiklene og rumpehullet, altså dette området her, og rundt selve anus, som er veldig sensitivt. Så det er en kjempeerogen zone. Hva kalles det området mellom pungen? Det heter perineum på fagspråket. Ja, og så blir det kalt... Mellomkjøttet. Mellomkjøttet, det høres litt sånn brutalt ut. Slaktemessig ut. Ja, ja. Og da leder du videre, fordi
Jeg husker jeg jobbet et sted der vi svarte på brev fra leserne. Mm. Og der var det en dame som skrev inn. Hun fortalte at hun og mannen hadde et kjempeflott sexliv. Og så hadde de hatt vanlig samleie. Og da kom hun i skade til å komme borti anusåpningen. Ja. Og da gikk det for han med en eneste gang. Mm. Og han gikk nesten inn i fosterstilling, for da trodde han at han var homo. Mm. Det er vel ikke tilfellet? Nei. Altså, det er ikke det som definerer en homo. Men altså, det er klart at det området er jo sånn, holdt på å si, blant folk så tror de at alle homser har analsex hele tiden. Det er ikke riktig. Altså, forskningsrapporter viser at det vanligste homoer gjør er ikke analsex, det er alt mulig annet om munnsex og gjensidig onanering. Men det er også en del av repertoaret, men det interessante er jo at nå, mer og mer blant unge folk, så begynner man å utforske området rundt anus og rumpa. Også blant både kvinner og menn, så altså analsex er blitt mye mer vanlig nå, blant unge mennesker. Det er jo en ting vi menn har, som ikke damer har, og det er jo prostata. Ja. Det er området som er på baksiden av prostata, som er en kjempeerogensone. Du spurte om det i sted. Altså, dette med erogensone og kanskje akkurat den baksiden av prostata, der ligger det masse små nerveender som er helt fantastiske, slik at når man stikker enten en finger inn... Ja, for prostata er litt sånn vanskelig å komme til, sånn utenifra. Ja, du må jo gjennom rumpehullet, for å si det sånn. Ja. Enten med en pikk, eller med en eller to fingre, eller... med en dildo, ikke sant? En analplugg, som det heter. Mm. Ja. Og det er menn som opplever det, synes det er helt utrolig. Og som du sa i sted, det er opplevd at menn kan få orgasme bare ved å få også bli stimulert der. Mm. Men hvorfor har vi fått et... hvorfor er det så følsomt der? Og hva gjør prostata egentlig? Vi menn har det, og damer har det ikke. Hva er bruksverdien av det? Prostata er jo en kjertel som... Altså når man får utløsning, så seden kommer fra testiklene, så går de opp, og så via prostata, der kommer det til også noen andre kjertler, uten å gå i detalj på det, men prostata inneholder væske, som gjør det mulig for at sædcellen skal kunne svømme og være livsdyktig. Så derfor er prostatakjertelen veldig viktig for å kunne få barn for en mann. Men så har man jo oppdaget at det er en veldig god erogen zone også da. Mm. Fordi, og nå skal vi jo snakke om det sexpositive, men fordi at vi har den her prostatan, den er nyttig, og den gjør at vi nyter, men den kan til tider også være veldig plagsom, for det er vel en av de mest vanlige kreftformene, det er prostatakreft. Ja, det er faktisk den vanligste kreftformen i Norge. Altså, hvis man går ut fra kvinner og menn, så er det faktisk mer vanlig enn brystkreft hos kvinner. Så det er en veldig vanlig kreftform. Og uten å gå inn i sykdomsforløpet, før så var det sånn at hvis du fikk prostatakreft og måtte operere, så var det det samme som at penis kom til å henge slapp resten av livet. Fordi disse nervebanene som går fra lystsenteret vårt og ned til penis, de går via kapselen på denne prostatakjertelen. Og når man i gamle dager tok bort prostatakjertelen, så visste man ikke om det, så man tok bort hele greia, også det skallet rundt, akkurat som et eggskall rundt innholdet, ikke sant? Men i dag så opererer man ved å prøve å bevare denne kapselen, slik at man er blitt mye mer oppmerksom på og flinkere til å bevare disse nervebanene. Mm. Men det er ikke bestandig går bra? Nei, ikke hvis kreften har spredt seg gjennom kapselen og gått utenfor. Da kan det hende at man må ta hele greia. Ja. Og det er litt sånn helsereklame akkurat nå. Dess fortere du oppdager prostatakreft, dess større sjanse er for at du beholder. Absolutt. Potensen. Så det betyr at selv om du begynner å bli 40 og 50 pluss og ikke har så veldig lyst til å gå til legen og få den sjekket, så kan det være en god investering. Alle allmennleger skal stikke fingeren opp i rumpa en gang i året på alle menn, faktisk, for å kjenne hvordan den er. Og så skal de ta en blodprøve på det som heter PSA. Prostata. Fordi at legen kan kjenne om noe er galt? Ja. Så det skal man. Okay. Men veldig mange leger kvier seg for det. Altså, jeg sparker til mine kolleger her, men
gjør jobben deres. Og så bør mannfolket være, ha, unnskyld uttrykket, baller nok til å si fra og la den gå. Ja. Noen ganger går det bra, noen ganger går det dårlig. Mm. Det betyr at man ikke får reisning. Og da er det liksom bye bye sexliv, tenker mange menn. Det tenker mange menn, men det er mye som kan gjøres med det faktisk. Fordi det som skjer er at disse lystsignalene går, kommer ikke da ned til penis. Så man får ikke ereksjon når man har lyst hvis man mangler disse nervebanene. Men da kan man gjøre ting med selve penis. Altså man kan faktisk injisere et middel, stikke en sprøyte med et legemiddel inn. Ja, jeg ser du trekker på munnen, men for det blir sånn. Når du spør menn om de kan stikke en sprøyte inn i roten av penis, men den er veldig liten nål og veldig tynn. Og det, da får man ereksjon av den injeksjonen, og uavhengig av lyst. Så dette det er en måte vi behandler på. Så er det andre ting. Vi har den der altså vakuumpumpen og med ring og sånn. Flere sånne ting vi kan bruke. Fordi, og så er det sånn at det her kan kanskje være tøft å si til en del menn at ja, men du har jo huden, og du har jo resten av kroppen din, og du har mange erogene zoner. Men det er vel også, vi har snakket litt om det her med kreft før i programserien, og det er faktisk en del par som opplever at sexlivet blir bedre når den der snurrebassen får fri. Ja. Har du noe jeg skal svare litt på? Hva tenker du om det? Eller? Ja, det tenker jeg, for at da er det jo nødt til å tenke alternativ. Sånn, så da er det ikke lenger sånn som vi sier at det henger alt på en erigert penis. Da må man finne på andre ting. Og ha det, altså tenke at den kan helt klart få et mye mer variert sexliv. Høres mest av kjøle ut at den skal si det. Men, og at den ikke skal kunne oppdage det uten at det må så ille til. Men faktisk så er det at det er flere som kan oppleve at det blir bedre, ja. For at det blir mer variert. Altså, sex er jo så mye mer enn denne her ut- og inn-funksjonen, som jeg sier. Du har vel hatt flere par også, har du ikke det, Helene? Vi skal snakke mer om det litt senere, men akkurat nå så har vi kommet frem til den delen av programmet som vi kaller for Lekestue for voksne, der vi ser på leketøy eller hjelpemiddel som vi voksne kan bruke når vi har lyst til å ha sex. Da er vi tilbake her i sexterapi med Elinor og Håkon, og nå har vi kommet frem til Lekestue for voksne, sexleketøy og sexhjelpemiddel. I dag snakker vi om menns seksualitet, så da tenkte jeg å høre med dere, har dere noen hjelpemiddel som dere anbefaler menn for å få bedre seksualitet hvis det går litt sånn, ikke er veldig bra? Elinor først. Jeg tenker at for meg som sett som seksologisk rådgiver og som på landsbygden og har par som kommer, eller det kan være menn som kommer alene, da tenker jeg at det kjøler greit med en sånn penisring. Det var nå et par som var med oss som var nå litt opp i året, og så sier jeg at du må nå tro og se alldeles tulle som vil ha, og så vil nå igjen ha det her samleie, men det er nå litt vanskelig å få til dette her. Og da sa jeg at neste gang dere er til byen, så kan dere gå innom kondomeriet eller en sånn annen butikk som har sånn, og så ser dere på hva de har til penisringer, for det kan jo være greit å prøve. Ja, det skulle de gjøre. Og så kommer de at dette er en stund, vet du, og jeg er lykkelig begge to. For yes, penisringen, den var genial. Og en penisring, det kan være så mangt. Det er en ring av metall, det er en ring av silikon, og det her ser nesten ut som slipssløyfe. Ta den her. Hvordan bruker man en penisring? Ja, den må man jo da sette på penis før han blir erigert. Og så for noen så tykker de kanskje at det er litt, og så den skal være på, sånn at det blir jo som en sånn at du strammer åt, slik at du at det er jo en, altså at du blir hard, og så holder det seg der
Sant? Blodet kommer ut, men blodet det går ikke tilbake. Blodet kommer ut, og så går det ikke tilbake så lett. Og mange tenker at det er ok å bruke den i akten, men så tykker de somme at det kan være litt ubehagelig akkurat når de har utløsning. Mm. Sånn at, sånn som det her, han er jo ikke så lett å gjøre noe med, men den som du har der, mm. den er jo slik at du kan løse den ut akkurat færre du har utløsning, mm. og det tykker mange kan være greit å gjøre. Ja. Da blir jo penis stor og hard, men det blir ikke anbefalt at det er på alt for lenge. Nei, nå er det slik at han skal vel ikke stå stort mer eller halv time uten å få litt utstifting i blodsirkulasjon. Helt sikkert. Ja, mm. og det gjelder jo både, ja, det, så derfor så tenker jeg at... Halvtime, det er da det er på tide med en liten pause, kanskje? Ja. Ja, da må han ha litt nytt blod. Ja. Hvis ikke, så blir det litt dårlig. Den blir blå. Ja, den kan bli blå, ja. Da må han ha doktor. Håkon, du nevnte noe om penispumpe før. Her er den enkleste utgaven som vi har fått lånt av kondomeriet. Sånn i korte trekk, hvordan det ser ut som en sånn melkemaskin. Men ja, det gjør det. Men på en måte så er det det også. Nei, det er ikke riktig det. Men det er slik at du setter den på penis. Ja. Da kan ikke jeg... Nei, det er ikke sant. Og så pumper du sånn at du har det der en ring bak her, ja. Som gjør at den, slik at når du pumper her, så får du et undertrykk her, du får et vakuum, ja. Ikke sant? Slik at det som skjer er at blodet kommer inn i penis, inn i svamplegemene, og så gjør denne ringen at det holder seg der, ikke går tilbake. Fordi hele ereksjonen er egentlig ganske sånn teknisk. Det er blod som kommer inn, og så skal det ikke gå tilbake, så det skal holde seg der. Dermed så sørger den for det. Så når man da har fått en stiv penis, så tar man den av, men skal man beholde ringen på, sånn som Elno snakket om, slik at man har ringen på når man har samleie. Men da har man pumpet opp til å bli stiv, ikke sant? Mm. Så er det kjempeviktig, som Elno også sa, man skal jo ikke ha den på for lenge. Ellers så begynner det å få litt blålig farve. Ja, ja så, da er det fare. Ja. Blått er fare. Ja, blått er fare. Og så er det sånn... Lenge det før litt, det, faktisk. Ja, ja. Og så før vi snakker om fare og sånn, så er det også en sånn utløsende ventil her, ja. Sånn at det går an å løse ut. Da kan jeg si en ting til, at disse tingene, altså en sånn pumpe, kan man få på såkalt blåresept, altså man får det. Mm-hmm. Hvis man har for eksempel hatt prostatakreft eller andre sykdommer, så kan man få det. Via legen på en sånn egen innkjøpsordning, ja. Gratis. Og så, sånn bare for at vi skal vise det, så finnes det de akkurat samme pumpene, men med vibrator på, for folk som da kanskje holder på for seg selv. Mm. Så det er, ja. Veldig bra. Fordi det er jo viktig, du skal jo snakke om onani også. Ja, så, og men det skal vi ta litt etterpå. Men nå har vi i hvert fall fått litt innsikt i, vi kan vel kalle det både sexleketøy og hjelpemidler, der Lishman ikke helt vil. Vi er fortsatt her, vi, i sexterapi, sammen med Elinor og Håkon. Og nå skal vi prate, vi har snakket om menn, men seksualitet, og da er det som regel en partner med, eller i hvert fall frem til nå så har vi inkludert en partner i samtalen, om det er mann eller dame. Men 40% av Norges befolkning bor jo for seg selv, og det vil si ca. 20% av Norges befolkning av norske menn bor alene. Og dere som seksologer, dere snakker jo veldig ofte om sex med seg selv. Eller runking, som vi sier på folkemunnet. Hvor viktig er den øvelsen for å ha et godt sexliv? Kjempeviktig. Altså, det er som alle andre deler av kroppen vår, at man må bruke det, ellers så mister man det. På engelsk heter det use it og lose it, altså bruk den eller mister den, på en måte. Så det er noe med at det å onanere, masturbere, runke, det er en øvelse som er både deilig og som alle kan gjøre selv om man er alene, og som du sier 40% av menn er jo også alene, og som jo man også kan gjøre sammen med partner selvfølgelig, men dette er en veldig god ting å kunne gjøre, og den holder penis ved like, ikke sant? Får blodsirkulasjon i gang også, og så er det godt. Jeg har jo da som helsesykepleier vært på en ungdomsskole og videregående skole i alle år. Og det er jo litt artig da, å kunne gi seg her unge guttene i oppgave å
være god med seg selv, elske med seg selv, ja, ha sex med seg selv. Fordi at det er jo en del unge gutter som kan komme og prate om det her med å komme for tidlig. Og så får litt sånn øvelser på det, og så runkt da, til nesten du får utløsning, og så en gang til, og så trene opp det her for å kjenne på når du kommer til det her punktet av no return. Og så let det gå kanskje etter femte gang, så får de trene litt på det, og så tykker jeg nok at det er litt rart å få sånne oppgaver da. Start-stopp, ja, så bruker jeg å si noen ting om at jeg har i hvert fall bruket sagt det. Jeg håper du kan bekrefte at det stemmer, at det er jo fint det, for å forebygge prostatakreft. Ja, det er helt riktig. Så runk i vei, gutta si. Veldig bra. Det er helt riktig, Elinor. Det er riktig, ja. Så, men altså, nå har du nevnt det her med at det forebygger prostatakreft, men hvorfor du som helsesykepleier, hvorfor er det så viktig at du forteller guttene at de gjør det her? Er det fordi at de skal få selvtillit, eller hva er det for at de skal bli kjent med sin egen kropp, eller hva er hovedformålet med det? Ja, det er jo mange kan være formål med det, men jeg tenker jo at det er kjempeviktig det, å bli kjent med seg selv, kjent med sin egen seksualitet, kjenn på blant annet det her med også vise gutter at du tenner både med fantasien din, og du tenner med en mekanisk berøring. Ja. Og så kan jeg på en måte lære seg litt det her at du har flere måter å tenne på. Da, blant annet med, og det kan de jo lære seg selv da, i ånden, det er også å være god med seg selv. Mm. Og hvis de er god med seg selv, så er de kanskje også god med andre. Ja, det kan fort hende. Ja. Dette kunne vi ha snakket om veldig lenge, men vi må videre i programmet, men jeg har sånn helt på slutten lyst til å spørre dere til de mennene som nå sitter og ser på det her. Nå har vi snakket om ganske mye, men har dere et sånt råd, kall det et godt råd til mannfolkene, til enten å bli bedre elskere eller å få en bedre seksualitet selv? Har dere noe sånn et tips dere kunne tenkt dere å, som liksom ramler inn i hodet når vi spør dere om? Damene først. Ja, si det, ja. Altså, som sagt, så har jeg jo mest i livet mitt dette, både som helsesykepleier og som seksolog, jobbet med ungdommer. Og jeg bruker jo å si noen ting om det her med å si at hvis du skal lage en god elsker, hvis det er en guttekjæreste, så du skal lage en god elsker til han, så ikke start med denne ut- og innfunksjonen. Ikke start med samleie. Finn den lengste veien mellom ingenting, altså mellom null og knull. Altså, lær å finne ut av kroppen av hverandre, og jeg tenker at det er kjempeviktig for guttene. Altså, jentene har det, og så er litt forskjellig på det, om det er kulturelt, eller medfødt, eller hva du er enig i. Men det her med å lære det her, finn alle mulige veier til hva som er godt og sexy og nytelse. Og, God tid, med andre ord. God tid og tålmodighet. Og. Ja. Håkon, et godt råd. Jeg er veldig enig med Elinor, det er jo et kjempegodt råd. Altså dette her med å lære menn til å kunne nyte og bruke tid. Og ja, veldig mange av de parene som kommer til meg, så er det jo ofte at mannen, hvis det er et heteropar, så sier jo ofte da at han blir så raskt ferdig, eller det skjer så fort, eller det er jo nettopp det at, for at vi menn er jo lært opp til å bli store og sterke og skal liksom gjøre ting veldig fort, og det preger oss også, sånn som Elinor sier, at vi blir litt sånn kjappe, og noen ganger blir for kjappe, og det er jo slik at hvis man ser på den der tenningskurven hos kvinner og menn, så er jo slik at menn, stort sett da, gjennomsnittlig, så får de en sånn veldig rask tenningskurve, og så blir det en liten pause, og så får du orgasme, og så går det rett ned, og så pleier jeg, når jeg tegner dette her, så pleier jeg å tegne en sånn set for snorking, mens altså dama ligger og alle på vei opp liksom, og det er jo ikke så veldig sexy når han ligger der og sover. Så dette er å bruke tid, og bli kjent med hverandre, og nyte hverandre. Jeg har jo mange homofile par, og der på en måte er jo de kanskje ofte flinkere fordi de blir, eller lesbiske par, de kjenner hverandre liksom, de vet hvordan man er, for man kjenner sin egen kropp.
Så jeg prøver ofte liksom å tenke man kan lære noe av det, altså lære andre menn å nyte og ta seg tid og ikke behøve være så innmari sterk og stor liksom, men altså være den som koser med kroppen og ja, tid. Kanskje av og til la dama være den som gjør jobben. Ja, og det ja, også, ikke sant? Absolutt. Nettopp, det tenker altså, jeg at mange ja, kvinner ønsker å kunne være den som forfører. Ikke sant? Men som ofte så vinner du jo aldri å komme dit hen, fordi at når mannen er jo begynt ferdig å snorke. Så god tid, fantasi, og kanskje slapp av litt. Og vite hvor hen oppvaskmaskinen står av og til. Nei, men jeg tenker det også, eller nå kommer et veldig viktig poeng, at vi er jo så litt sånn på å følge på det som jeg sier, at vi er jo lært å bli store og sterke og prestere. Ja. Men altså, la damene kanskje ta litt styringa. Altså, moderne kvinner i dag er mye mer bevisste og mye flinkere, og de, la de få lov til å styre litt. Ok, så nyt, god tid, fantasi, og ta oppvasken. Det var det vi hadde i det her segmentet. Vi kommer snart tilbake, og da skal vi få høre at det av og til er en fordel å få en kjønnssykdom. Mer om det senere. Da er vi tilbake her i sexterapi, og nå har vi fått med oss digitalt fra Oslo Tore Holte Follestad, som er leder i Norsk forening for klinisk sexologi. Nå har vi sittet og hørt på to veldig kloke sexologer som har gitt masse god informasjon. Og du, Tore, er litt opptatt av det her med at sexologer skal være autoriserte. Hvorfor det, og hvorfor er det så viktig? Ja, for det er slik at i Norge så er sexolog ikke en beskyttet titel. Og det betyr at hvem som helst kan kalle seg sexolog. Og det gjør jo at når folk søker hjelp for sine seksologiske problemstillinger og søker etter en seksolog, så vet en ikke hva en da får. En kan få noen som har en lang og tung fagbakgrunn, som har studert seksologi, har studiepoeng, har tatt veiledning og bygger det på en annen profesjon. Eller du kan treffe noen som kanskje har et weekendkurs, så kanskje har tatt en samling av kurs, kanskje har lest noen artikler, og tar seksologtitelen og tilbyr seg å hjelpe folk som har det vanskelig. Sånn at det Norsk forening for klinisk seksologi er veldig opptatt av at folk flest skal finne riktig og god kompetanse. Derfor har vi sammen med de andre nordiske landene gått sammen om å etablere en autorisasjonsordning der en har etablert to spesialiteter når det gjelder dette med behandling og seksologiske problemstillinger. Og den ene heter spesialist i seksologisk rådgivning, NACS, og den andre heter spesialist i klinisk seksologi, NACS. Og når en tar kontakt med en av de, så vet en at de som har den titelen har en formell godkjenning og utdanning som gjør en i stand til å behandle en og med de ulike seksologiske problemstillingene en måtte ha. Men hva kreves for å få en sånn autorisasjon? Ja, det som kreves er at en må ha et minimum 3-årig helse- og sosialfaglig utdanning for å få den titelen som heter spesialist i seksologisk rådgivning. Så kreves det 60 studiepoeng i seksologi. I Norge så kan en lettest få tatt i samlet på Universitetet i Agder. Så må en ha en veileder praksis der en jobber med seksologiske problemstillinger. Og veiledning da, som sagt, i 50 timer i gruppe eller 75 timer individuelt veiledning før en kan søke om godkjenning innenfor NACS-ordningen. Og ønsker en å bli spesialist i klinisk seksologi, så kreves det en lengre formell utdannelse, lengre grunnutdannelse og mer seksologiske studiepoeng. Men hadde ikke vært en fordel at for eksempel myndighetene har, altså sånn, på sånn måte du er lege og psykiater og så videre og så videre, hadde ikke vært bedre hvis vi kunne hatt det samme systemet for seksologer? Jeg tenker da på ja, blå resept, frikort og så videre og så videre. For det, hvis du begynner å gå til seksolog, så er det ofte et problem som tar litt tid å behandle.
Ja, jeg er helt enig i det, og Sexologiforeningen i Norge ønsker fortrinnsvis at dette skal være en statlig autorisasjonsordning. Vi ønsker at Helsedepartementet skal begynne å utrede dette med sikte på å etablere en autorisasjonsordning for sexologiske rådgivere og kliniske sexologer i Norge. Så vi ønsker på sikt at vår autorisasjonsordning skal slutte å virke og bli overflødig, fordi dette er noe som staten tar ansvaret for. Så det ene på en måte, som vi ønsker er jo at folk flest skal finne riktig sexologisk kompetanse, men det er også dette med at stadig flere kommuner og helseforetak etablerer stillinger for å gi tilbud pasientene sine eller befolkningen sin sexologisk hjelp. Og da er det også en slik statlig autorisasjonsordning vil også være veldig viktig for kommunene og helseforetak når de skal finne riktig kompetanse. Bare sånn litt på siden, du er leder for seksologiforeningen, og seksualitet er hovedtema. Sånn veldig kort ut fra ditt synspunkt, hvorfor er det viktig med god seksuell helse? Det er et omfattende og langt spørsmål å svare på, men det er viktig å jobbe med seksuell helse, fordi seksualiteten vår har så mye implikasjoner i livene våre. Det handler om selvfølelsen vår, det handler om hvordan vi opplever oss selv som mennesker, og det handler også om hvordan vi opplever oss hverandre, altså i relasjon til andre. En dårlig seksuell helse gjør at vi får en dårligere psykisk helse og en dårligere fysisk helse, og gjør at livskvaliteten vår blir redusert, og vi får det generelt dårligere. Så det med å ha en god seksuell helse er viktig både for ens fysiske og psykiske helse. Det er godt for samfunnsøkonomien, og det er godt for relasjoner, og i det hele tatt så er det godt for å forebygge alt det vi synes er vondt og vanskelig i livet. Det høres ut som du har ganske god peiling på det du prater om. Det går ut ifra at du selv er autorisert? Det stemmer, det er jeg. Fordi jeg vet jo at du er seksolog, fordi jeg var til stede da du holdt et foredrag med en litt spesiell titel. Det var skikkelig clickbait når det gjelder foredrag. Du hadde et foredrag der så at hurra, jeg har fått klamydia. Kan du fortelle oss hva du mener med det? Ja, det høres jo litt sånn selvmotsigende da, at den skal rope hurra for at noen har blitt smittet av en seksuelt overførbar infeksjon. Og grunnen til at jeg holdt den innledningen den gangen, og også har skrevet en tekst om det, er dette med hvordan skal vi jobbe med seksuelt overførbar infeksjoner i Norge, og så på den måten hvordan skal vi unngå at folk blir smittet av en seksuelt overførbar infeksjon. Og lenge så har tilnærmingen til dette vært at det er en dårlig ting. Det er skadelig og det er farlig, og man skal unngå det. Og så ser vi at Norge fortsatt er på toppen når det gjelder klamydia. Det er nå 28 000 i året som blir smittet av klamydia, slik at denne tilnærmingen som er gjort hittil, den virker ikke. Sånn at tanken var å måtte snu det til noe positivt. Sex er jo i utgangspunktet noe som er hyggelig, noe som er godt, noe som er lisbejane, deilig og fint. Og noen ganger så kan det da skje at den får en klamydia-infeksjon. Og det positive er at du har hatt sex. Du har blitt kåt, du har truffet noen som også har blitt kåt, og til alt overmål så har de blitt kåt på hverandre. Og har fått en selvtillit boost på at en er attraktiv, en har hatt en god seksuell opplevelse, forhåpentligvis. Han har kanskje hatt en god orgasme, begge parter, eller de partnere som har vært med, og så har han da fått klamydia, som er på en måte beviset på at det har skjedd sex. Så tenker jeg også det positive er at en har oppsøkt helsevesenet og fortalt at en har sex. Og kanskje har fått noen råd og veiledning om hvordan en kan få det enda bedre når en har sex. Og til alt overmål så har en også da valgt å teste seg. Og på den måten er ansvarlig for seg selv og sin egen helse og sine partneres helse, slik at en unngår å smitte og påføre noen andre noe, men med et positivt fortegn, der en heller bejubler en klamydia-infeksjon enn å tenke at en har gjort noe gærent og skadelig og farlig. For det les mellom linjene her er vel også kanskje litt hvordan helsepersonell tar imot den da som har vært i anførselstegn heldig og fått klamydia, at man ikke møtes med fy skamme deg holdninger, men at det her er en del av
av livet, hverdagen, og det at det av og til skjer. Ja, jeg tenker det, altså vi alt for lenge så har vi hatt et fokus på sex og seksualitet i Norge, slik at det helsevesenet har vært mest opptatt av, at du ikke skal få klamydia, at du ikke skal bli gravid, at du ikke skal ta abort, og at du ikke skal bli utsatt for voldtekt. Og det har vi laget handlingsplaner for i Gud vet hvor mange år. Det er lite livsbejaende og nytelse og glede og begeistring du kan måtte lese ut av ingen klamydia eller en abort eller et seksuelt overgrep. Så det er å på en måte snu dette til å heller handle om det positive og gode siden ved seksualiteten, og på en måte bejuble at folk har sex, og at en nyter og har det fint. Det tenker jeg er en bedre ting som også vil gjøre lettere for folk å oppsøke helsevesenet og snakke om sine seksuelle erfaringer. Også da å og lettere komme i dialog for å, at en kanskje kan definere sin egen seksualitet slik som en selv opplever godt og bra for det. Fantastisk. Det her var en skikkelig positiv avslutning. Tusen takk til Tore. Du var med oss fra Oslo. Takk skal du ha. Jo, hyggelig. Takk for invitasjonen. Det var det vi hadde tid til den gangen her. Vil du vite mer eller lære mer, så ta turen innom seksualitet24.no eller vår YouTube-kanal Sexterapi. Og til neste gang vi møtes, skam deg litt mindre og nyt litt mer. Ha det bra.